Full av forventninger som små barn på julaften er også vi her nede på Youngstorget alle sammen. Da skal vi ta en liten kikk på øvelsene som venter utøverne. Dra oss gjennom dagens løype, Karsten. Det skal vi gjøre, Kalle. Y-Games består altså totalt av 3 sett øvelser. Den første øvelsen heter altså da Taco Challenge. Og det er da i den bakken som utøveren akkurat var igjennom. Her skal lagene da frakte både taco og brus ned til en kjernefamilie som sitter i bunnen av bakken, og det laget som klarer å levere mest taco og brus til familien, de får da en fordel i denne konkurransen. Og så skal vi til øvelse 2, som er fjesfresing. I fjesfresing så skal lagkapteinene frese totalt 10 meter snø med hver sin kraftige snøfreser. Dessverre da for deltakerne så er disse feilkonstruert, slik at de kaster ikke snøen til siden, men rett tilbake i ansiktet på de som freser. Derav navnet fjesfresing. Den raskeste og tøffeste kommer til å vinne den konkurransen der. Og så til slutt selve finalen. Vi skal til snøborgen. Og her konkurrerer da lagene om å være førstemann til å innta denne snøborgen og plinge i bjellen på toppen. Men pass på, for Norges aller, aller beste snøballkastere, inkludert Einar Lunde der nede, vil peple dem med snøballer. Så fort de da nærmer seg borgen. Dette kan bli både vanskelig og ikke minst smertefullt for deltakerne. Og førstemann opp vinner legendariske Y-Games.